Tredje pris går til Fredrik Opseth og Miriam Johansen fra Bjerke videregående skole i Oslo for dokumentarfilmen Min helt, Kim Friele. Bidraget vårt, det handler om å hedre en helt som for meg er en veldig inspirasjon, Kim Friele. Hun er kjent som første kvinnen til å komme ut av skapet i det offentlige i Norge. Akkurat da var jeg så stengt inni meg selv at jeg tenkte ingen skal få vite det her hvis det skal være så ille. Jeg har ikke lyst til å... Jeg følte meg ikke trygg, og jeg følte meg ikke noe tryggere på den grunnen. Andreprisen går til Amalie Berg, Mipia Dahl og Iver Jensen fra Hadsel videregående skole for filmen Sagt og usagt. Det er et bidrag da som handler om at du er din egen antihelt for ytringsfrihet. Enda en neger. Hva gjør jeg nå? Første pris går til Magnus Bjørnbekk fra Oslo Katedralskole for essayet Tilbake til røttene. Jeg har skrevet en tekst om Voltaire, Rousseau og Montesquieu som tre viktige filosofer, og også filosofer om nettopp ytringsfriheten. Ikke vær redd for å si det du tenker, og ikke vær redd for å bry deg om andre. Og på en måte kanskje stole litt på vår egen magefølelse. Tør å stå for det du mener, og tør å bruke ytringsfriheten. Det er jo å tørre å være personlig og fortelle om, om tanker og hemmeligheter som du kanskje ikke forteller til noen. Du kan godt maskere det bak andre karakterer og så videre, men det å være ærlig, det kommuniserer godt. Jeg vil bare oppfordre på det sterkeste alle elever til å engasjere seg i dette, alle skoler til å legge til rette for at elevene kan bidra. Dette er sånn som jeg ser det, et av de viktigste tiltakene vi har for å spre kunnskap og interesse og refleksjonsdybde om ytringsfrihet.